kaller det for grønn pellets og bærekraftig mesel, fordi vi får alt råstoffet vårt fra norske og svenske sagbruk, som igjen høster råstoffet sitt fra bærekraftig skogbruk. Så i stedet for å få kullbrensel fra kullgruver i Sør-Afrika for eksempel, så får de da norsk bærekraftig trepellets fra herfra i stedet. Flere og flere EU-land har nå satt spesifikk sluttdato for kull. Fordi kull er den største enkeltkilden til CO2-utslipp. Det står for nesten 40% av global CO2-utslipp. Så hvis man skal ha en rask og stor impact, så er det virkelig kullutfasing man må satse på. Takket være god hjelp fra både Enova og Innovasjon Norge, så er vi nå i posisjon til å eksportere denne teknologien internasjonalt for å akselerere kullutfasing i Europa.